Velkommen til Karmøy kommune informerer. Det er denne uka klart for nye høring om skolesituasjonen på Åkra, og der er det viktig at du kommer med din mening. Vi skal til Vormedal og det som blir en helt flunkende ny idrettshall. Vi skal til nye planer for et område på Nordheim. Og vi skal til Avaldsnes for å høre om kystpilegrimene. Velkommen til deg, Bjørn Andersen. Du er kommunalsjef i oppvekst og kultur. Takk. Nå vil det bli sendt ut en høring som omhandler skolesituasjonen på Åkra. Og forklar oss, hva er det nå vi vil høre innbyggerne sin mening om? Det er sånn at kommunestyret vedtok i sommer at en skulle utrede videre alternativ 1, som en kaller det, med å se på en sammenslåing av de tre skolene på Åkra, altså Åkra, Grindhaug og Odland, og se på om det er det mest fremtidsrettede løsningen. Nå har vi utredet det og kommet på fredag til å sende det ut på høring, sånn at alle i de tre skolekretsene kan la seg høre. Og da kan Kimsa helst egentlig komme med innspill. Og det vi ønsker å få innspill på er jo den utredningen vi har gjort, om det er elementer der som ikke er godt nok belyst, eller om det er ting som taler sterkere for den løsningen enn det vi har utredet. Så her ønsker vi både plusser og minuser og innspill på det. Men hva sier utredningen? Hva retning går det i forhold til skolestruktur på Åkra? Konklusjonen sånn som det ligger nå er at vi mener at den mest fremtidsrettede løsningen er å bygge en ny stor skole for alle de tre skolene på den tomten som er satt av ved siden av idrettshallen. Så det vil jo si at antall skoler og skolegrensene det blir endret dersom det som er utredet blir vedtatt og lagt til grunn for det videre på Åkra? Ja, med mindre det kommer fram ting i høringen her som gjør at vi må endre på konklusjonen, så vil jo en sånn løsning være at vi da får en stor skole på Åkra som samler alle kretsene der som de tre tidligere skolene, eller nåværende skolene, er. Mm-hmm. Og så ønsker du nå, som du sier, du liker ikke så godt å snakke om konklusjon, for nå skal en ut og høre, en skal ut og spørre, men nå er det viktig at foreldrene er på banen, og de som er tilknyttet av skolen, for å si hva de mener. Ja, vi inviterer jo alle egentlig til å komme med innspill. Og vi kan ikke konkludere før vi har fått den gode høringen. Og vi håper at mange hiver seg på og benytter den anledningen. For det er en relativt lang høringsfrist, og det er 6 uker. Så frem til begynnelsen på juni så kan en la seg høre. Og jeg håper jo da at alle som har meninger, enten for eller imot, kommer med de synspunkter. Sånn at vi får ta det med i saksframlegget til kommunestyret. Ja, for det er politikerne som har det siste ordet i denne saken. Det er alltid sånn at det er politikerne som bestemmer til slutt. Vi gjør en faglig utredning, og derfor så skal vi også ivareta høringsinnspillet. Og så legger vi det frem med alle høringsinnspill til politisk behandling, og da er det de som bestemmer hva konklusjonen blir. Men oppå Nordheim så blir innbyggerne bedt om å komme med innspill til utvikling av eget nærområde. Du blir invitert til møte. Jeg ønsker at vi skal få et bedre tilbud for de som går på ungdomsskolen, særlig de. For det er det veldig lite av her på Nordheim. Og at vi får utviklet det vi allerede har for de som nå går på barneskolen. Jeg vil ha en bedre basketballbane her på Nordheim, fordi dette er akkurat som å spille fotball på en grusbane. På Nordheim er jo en del av indrefileten på Haugalandet, og det er ikke mye vi mangler her, føler vi. Men den miljøgata som vi begynte på fra Spann og nedover mot Nordheimsveien der, toppen av Nordheimsveien er jo ferdig, men fått det ned mot Oasen og fått gjort det området ferdig, ja, det var fantastisk. Karmøy kommune skal i gang med å lage en ny områdereguleringsplan for Nordheim.
Den kommer til å bestemme hvordan det ser ut på Nordheim i lang tid fremover. En av hovedoppgavene våre er å legge til rette for nye byenheter. De trenger nok grønt areal, lekeplasser, trafikksikre veier, fortau, gang- og sykkelveier og en hel rekke andre ting. Og vi trenger innspill fra dere. Når vi skal lage en ny områdeplan på Nordheim, så er det viktig at nettopp du kommer med dine innspill. Enten du bor der, ferdes der ellers, eller du handler der, så er det viktig at vi får innspill til planen, sånn at den blir best mulig. Derfor har vi møter 26. og 27. april i Oasens aula, og der vil vi at du skal komme. Så velkommen skal du være. Fra Nordheim så skal vi til Vormedal og den nye idrettshallen. Der var det nemlig kransalag fredag før påske. For noen år siden så startet vi arbeidet med å bygge ut og pusse opp Vormedal skole. Og i oppstarten der så besluttet vi også å legge på penger på bordet til å klare å lage en gymsal for Vormedal. Og den gymsalen det blir et idrettshus som blir brukt utenom skoletida. Det blir brukt på kveldstid, det blir brukt på ettermiddager og i helgene. Det betyr en enorm forskjell for oss å få sånne fasiliteter og ha den viljen i kommunen. Vi tror også at det vil på sikt ha noe i forhold til læring, at vi kan, det kan være med å motivere å ha sånne fasiliteter som dette. Så vi er altså kjempefornøyd. Denne hallen gir oss jo helt nye muligheter. Det er jo mye større areal. Vi kan ha flere klasser samtidig som har kroppsøving. Vi kan tenke kanskje litt før og etter skoletid. Vi prøver å tenke, kan vi finne på noe i forhold til en idrettsprofil for skolen? Det er helt nytt anlegg. Alt er supermoderne, og det gir oss helt uendelige muligheter, egentlig. Og da er det viktig, spesielt én ting, så er lagt til grunn om å utvide salen med 3,4 meter. Og det er rett og slett for å klare å ta vare på den flotte badmintonklubben vi har på fastlandskarmen. Da kan vi ha 9 i stedet for 7 badmintonbaner samtidig. Og det betyr fryktelig mye om vi skal lage et stort, flott arrangement for regionen vår, for eksempel. Så det gleder vi oss til. For oss blir dette kjempebra. Vi får 9 baner kontra 4 som vi har nå i Nordheimshallen. Det har vært mange år der, men nå ser vi frem til å flytte til ny og større arena. Kunne tilby idretten vår da, til mange flere. Nå har vi plass til å vokse mye, mye mer enn det vi har gjort. Mer treningstid og flere baner blir for oss veldig gull verdt. Og vi er jo veldig takknemlige for at vi har fått lov til å være med i prosessen om, i byggingen og utvide til flere baner. Og så er det voldsomt greit at ungene og ungdommene som bor her har disse fasilitetene i sin nærhet, nærmest sin bolig, for en god fremtid. Velkommen til deg, Wenche Lintner, og du arbeider med Kystpilegrimsleia og det regionale Kystpilegrimsenteret på Avaldsnes. Så vi må begynne med det enkle først av alt. Hva er en kystpilegrim og Kystpilegrimsleia? Hva er dette for noe? Vi kan jo starte med å prøve oss på en definisjon. Ja. Pilegrim blir ofte definert som fremmed, eller en som er på vei inn i et fremmed land. Så hvis vi utvider begrepet litt, så kan vi egentlig si at vi er på en reise alle sammen, og det som ligger foran oss, det vet vi ikke så mye om. Og da er vi ikke så fjerne fra å være pilegrim noen. Pilegrim i eget nærområde, egentlig. Mm. Mm. Ja. En pilegrim er jo åpen for fremtiden, og så er det jo otuftet på historie. Pilegrimer har vi jo hørt om lenge, men passer det derfor ekstra godt med å være etablert på Avaldsnes med et kystpilegrimsenter? Avaldsnes er et flott område, og det har en imponerende, fascinerende historie. Så sånt ja, det er virkelig en flott å være på Avaldsnes. Når regionalt pilegrimsenter i Rogaland skulle fastsettes og vedtas, så kom det inn gode forslag fra mange andre plasser i Rogaland også. Når det ble i Avaldsnes, så var det fordi de hadde en god historie for pilegrimene, og at de nå har et system som gjør at det er flott å være et regionalt senter på Avaldsnes.
Samtidig så er dette på mange måter likt som andre kulturelle aktiviteter. Det er tuftet på frivillige. Det er en grasrot. Det er et grasrotarbeid, og uten de frivillige så vil dette arbeidet stoppe opp. Og i tillegg så må det nevnes at der er nøkkelsteder langs kystpilgrimsleia, og i Rogaland så er disse stedene i Egersund, på Hå i Stavanger og på Utstein. Og sammen, regionalt senter, de frivillige og nøkkelstedene, så samarbeider vi om aktiviteter, turer, om å ta imot pilgrimer, gi de stempel i passet og informasjon når de kommer. Ja, for det er altså et eget pilgrimspass. Det er det. Ja. Mm. Tidligere tider så måtte burde pilgrimen ha et pass som fortalte at de hadde lov å vandre og at de skulle være beskyttet mot røveri. Nå i dag så er det mer for gøy for å ha et stempel som forteller hvor man har vært. Og som kan gi oss gode minner i etterkant. Ja, så absolutt. Og nå i mai så skal det altså avholde seg en egen konferanse. Og hva blir hovedfokus på denne konferansen? Ja. Vi skal ha konferansen 19. og 20. mai her på Karmøy. Nå er det passert 50 påmeldte, så dette gleder vi oss virkelig til. Fokus er de fire jevnbyrdige søylene som pilgrimsarbeidet er bygd opp av. Det er kultur, kirke, næring og miljø. Og ulike foredragsholdere kommer og snakker om disse fire søylene. Gode, spennende foredrag kommer vi til å få i løpet av 2 dager. Og hvis jeg skal måtte trekke frem ett av dem, så tror jeg vil nevne Lars Verke. Han kaller seg for Padlepilgrim. Og kommer til å fortelle om det samme som han har gjort i en bok, nemlig hvordan det gikk når han prøvde å padle fra Tønsberg til Nidaros. Ja, for pilegrim det er du selvfølgelig i hele landet, og det er mange ruter, og du ønsker mange velkommen til vårt område. Det gjør jeg virkelig, ja, det gjør jeg virkelig. Jeg har lyst til å vise dette flotte arbeidet som er her lokalt, og har lyst til å ha en god samling med ulike former for pilgrimsinteresserte på denne konferansen. Og så langt så er det en fin bukett av både frivillige og ansatte innen pilgrimsarbeidet på ulikt vis. Så dette blir bra. Dette ser vi frem til.